opp, så var det veldig populært at kara kvinnefolk har bodd i Oppes, og kvinnefolk har kara bodd i Oppes. Men så har det vært litt av moderne at kvinnefolk har bodd i Oppes, og kara og kara har bodd i Oppes. Men som sagt, jeg er ikke akkurat noen rakettforsker, og så hadde jeg solgt altså en bil 17. turnier. Eller kar da. Og så var det noen reklamasjongreier på at det var slags fanteri der, og der visste jo ikke jeg at han var han da, til dette forholdet her, og så... Kom, da lurer du, Halvard, du må være med ut og kjøre en tur, for det er en forferdelig bak i kardagen på 17. min. Ja, altså, jeg har vært med, vet du, og fryktelig service og slekke, vet du. Vart med ut og... Vart med ut og... Men da kom vi ut i bilen. For altså, på høyre siden, jeg satt i noen veien, fryktelig grann i bord, akkurat liksom deg, sånn... Takk. Ja, vær så god. Jeg ånner ikke så mye det. Åh, tunnete. Nei, da, vær så god, så... Nei, da, jeg kom ut i bilen, på høyre siden, der satt en karl da, som pratet slik som deg, fryktelig grann i målet, altså... Ja, det var slik da, og så måtte jeg sitte der baksetet. Så han som satt på venstre siden, han var han. Og han som satt på høyre siden, han var hun. Det visste ikke jeg da. Bare sitte der og skravle. Så sier han som han da, at jeg hører denne lyden, og han var, nei, jeg hørte ikke denne lyden, vet du, og slik hvert jeg driver opp fighten, vet du, så. For jeg ville ikke ut med noe peng, og så sier han da til... Plukselig, så kjenner du fra han som frater, eller han som er hun, da. Nei, nå må du stoppe, gitt, for jeg har fått inn noe som ikke er flykt. Jeg skal vært på taglesen, sa han. Nei, da var jeg knipet hus til han som er natt, han som er hun, at dette går så fint at jeg så får lov taglesen på oss, Halvard, du kommer bolatt på. Ja, vel, jeg sa han, vet du, og ble veldig stille og rolig, og... Så gikk det ikke lenge, vet du, plukselig, så skjømmel de vegne fra han som er hun, da. Nå! Så sier det du, Halvard, for jeg hører hvordan du sier nå. Gjør det, som jeg sier nå. Nå. Det var ikke noe artig jeg sa der da. Hvertfall som sier, nå kommer du fra hans med, vet du. Nå klarer jeg ikke meg. Nå er jeg heller på å gjøre rett i fluksjen her, sant? For da måtte jeg fluksjetetrekk, da, vet du ikke sant? Og han som hadde bråst av oss, nei, han bare flyget til skøven der, så slevrer ut der, så slev oss jo ikke, at ja vel, sa han, og borte vært hans med, vet du. Og jeg og han som hadde, vi ble sittet av til bilen der, da. Plutselig så hører vi det remme på de kraftene der. Hjelp, hjelp, jeg er abortert, hørte vi skrek på de der, vet du. Og ja, og så tenkte jeg, det er ikke noe som har skjedd nå. Han som er han for sjøvant i veggen, vet du. Så tenkte jeg, jeg må nå etter å se. Jo, da tenkte jeg, så er jeg litt nysg her, jo. Bare tusle næser da, så kom bort på deg, så sitt han som er hun på kni og gret og alldeles rås, vet du. Og så sier jeg, han der som er han, da! Skotter meg som bakom, og så sier han da at... Nei, da, du har ikke abortert, jeg bare driter på en frosk, du, sant? Han var tydelig, det er han ikke! Nei, altså, ja... Det er artig! Og ikke det er artig!